Hva er det du driver på med? Ingenting. Jeg er klar. Ok. Ok, sist hør nå. Ok, han pleier å starte om 4:05. Avhengig av når Lillesund kommer tilbake med hunden. Han skifter vanligvis mellom 3 ruter. 1 lang og 2 korte. Den ene korte går rundt trafoen, og den bruker han sånn ca. 25 minutter på. Den andre korte er nesten helt lik, bortsett fra trafoen. Da tar han hele 2 runder i parken. Den siste, tredje og lengste av løypene går opp forbi kirken. Den bruker han sånn ca. 1 time på. Må jeg svelge den her nå, eller? Ja, helst. Jeg drar opp til ditt for Lars bor. Den av daten sist, den fikser vi. Kom og sjekk. Og det betyr? Og mobilen funker. Hvor er du nå? På lekeplassen. Bra. Hva gjør jeg nå da? Vi venter. Han er kald. Hva må jobbe litt? Objektet er på vei ut av en forutfall. Objektet skal på langtur. Ber om begrenselse. Mellom blokkene? Blomstertid, da. Ja, vær så god. Kom. Hva gjør du nå, da? Gå bort i benken og later om du tøyer ut. Men gjør det fort. Jeg visste ikke at du jogget. Nei, altså, jeg må jo... Og så smiler du. Du må jo holde seg i form. Jo, for så vidt. Har det vært langt, eller? Nei, bare litt sånn borte. Ja. Ok. Du, eller? Ja, jeg har en fast løype. Ja, hvor da? Ja, da oppe i Svartplan og tilbake. Så, nei, jeg orker ikke sånn treningsstudie, så... Gjære. Det er løp, eller? Hver dag, så det. Ofte jeg kan, egentlig. Hallo? Du, løsningen på kona var 4-3. Synes du den var vanskelig? Ja, jeg mente for deg, da. Du, jeg tok den jo på en halvtime, da. Men du, blir det noe morgen, eller? Ja, hva med kamera? Ja, jeg fikk låne broderens. Du har ikke sett deg på skolen i det siste. Men altså... Kan jeg ringe deg opp igjen, eller? Det er greit. Vibeke sa det med om... At du hadde vært på sykehuset? Ja, det var Vibeke som sa det. Sko? Spør om de er nye. Fine sko. Er de nye? De der? Nei. Men... Ja, de er dine, eller? Nei, jeg... Altså, de... Spør hva han skal gjøre i helga. Hva skal du? Prøv på nytt. Hva skal du i... I... helgen? Er du... Skal du... Skal du... I... Hva han skal...
skal i helgen. Vi ses da. Ok, ha det. Ingenting. Hun skulle jogge. Ja. Hvorfor det? Tenkte kanskje det var en hyggelig måte for å bli kjent med Lars på. Vi sa jo ikke noe i stemmen hans. Kan du ikke fortelle hva som skjedde? Det vet du, Thomas. Kan du ikke si det igjen? Vær så snill. Du var akkurat født. Sist var fem. Ja. Og dere skulle på sommerferie? Så langt kommer jeg aldri. Nei, for akkurat etter Moss så svingte bilen ut av veien. Hun ble funnet av et eldre ektepar som gikk på tur samme dagen. Og det eneste de hørte, det var en liten baby som gråt. Det var bare Sis og du som... Som overlevde. Ja. Mamma var død da de fant henne. Og pappa, han døde på sykehuset.
vær forsiktig, da. Så du ikke liksom er proff. Hva har du glemt på? Har du sett en jente før, eller? Jo. Bor du her? Ja. Skikkelig stygt her. Og ikke jeg som er sendt å flytte hit. Det synes jeg så stinker oppgangen. Hvor skal du da? På skolen. Skal vi gå sammen? Vent da. Men bare ikke tro at vi er venner for deg. Hva hører du på? Bare noen australiske greier. Æsj. Jeg hater Australia. Ok. Du, jeg ser bare for en kort stund, altså. Ikke faen meg gidder å ha bodd her resten av livet, altså. Da har jeg seriøst dukket opp for lenge siden. Jeg må være spesifisk, da. Gi meg en oversikt over de mest populære guttene. Jeg vet ikke. Du trenger jo ikke å være homo for deg, da. Bare si hva alle jenter drømmer meg sammen med. Det er gøy, da. Og... Nei, du. Ikke sånn, selvfølgelig. Jeg vil ikke at noen skal tro at vi kjenner hverandre. Hva med jentene? Annette og dem. Den jentingen der borte. Fortell. Ha? Røyker dem, likte dem, er de flinke klare på skolen, hvor mye kjenner foreldrene, er de bortskjent, alt vet. Annette spiller håndball, da. Ok. Hva mer? Foreldre er syke. Du bare glem det. Du er, og snakker vi. Kanskje, men ikke forventet meg. Jeg kan godt ta besten din og fortsette. Men jeg gidder ikke sånn der jenteprat på mensen og sånt. Nei. Okay. Hallo! Jeg snakker til dere. Ok, da. Kan jeg få lov til å henge som dere, da? Please. Hvorfor det? Fordi jeg er 10 ganger så kul som dere. Hva? Hva? Nei, jeg er ikke noe. Jeg skal bare justere strategien litt, da. Jeg heter Monika, forresten. Hva heter du? Thomas. Hva er det? Thomas Pedersen. Ja, det er pens over på sekken min. Kul løkke, forresten. Hei, tre. Og så satt hun seg ved vinduet, da. Så sa hun, det trekker fra vinduet. Og så flyttet hun, da. De andre bare stirret, men henne fikk bytta. Fikk plassen til Arne. Forelska? Hæ? I hvem da? Hun nye. Nei, vær så snill da. Sikker? Ja. Ikke jeg heller. Jeg er ferdig med jenter. Du er ferdig med jenter? Ja. Du har jo begynt gjort. Du vet ikke det, heller. Det er så fett. Ble det bra? Jeg tror det. Kom, sjekker. Hvor lenge blir søsteren din på sykehuset? Til du er frisk?
skjer? Jeg har sovet. De sier du trenger å slappe av. Hvem de? Legene. Han var her i natt. Nå? Pappa. Jeg hørte stemmen hans, Thomas. Lys. Du hører alltid stemmer. Du har alltid hørt stemmer. Men ikke stemmen hans før. Jeg hørte den helt tydelig. Lys. Thomas. Det er ikke meg han vil snakke med. Det er deg. Du hører ikke. Jeg prøvde å si til ham. Men han bare sier navnet ditt om og om igjen. Han sier Thomas. Thomas, jeg hører han helt tydelig. Det er som han står her i rommet. Jeg står og besjekker om han er her, men det er bare stemmen. Han er død. Nei. Bare spør Lisbeth og Erling. Lisbeth og Erling vet ingenting om dette her. Vi kom til dem lenge, lenge etterpå. De har ikke peiling. Gjør de vel? Bare fordi du er syk, skjønner du ikke det? Det er telefonnummer. Jeg hørte tallene. Det går ikke. Thomas, jeg hørte tallene. Det går ikke. Spør hvor vi skal møte ham. Du. Sitter jeg sammen med ham? Thomas, Thomas. Du må ikke si til noen, ok? Han sa det mange, mange ganger. Du må ikke si til noen. Skjønner du? Hva? Ok. Gå da. Lisbeth? Jeg er ikke tilgjengelig akkurat nå, men jeg er ikke så langt unna. Pappa?